Havbunnsmineraler er avsetninger vi finner i havet på stort dyp, gjerne fra et par tusen meter og nedover. Disse avsetningene inneholder metaller og mineraler som er interessert i. Og vi har her tre typer av sulfidavsetninger. Denne typen ser ut som en rusten klump, og den inneholder faktisk en del rust. Det er av jern som vi ikke er så interessert i. Men den inneholder også sink, kobber og noe kobolt. Det er metaller som vi er svært interessert i. Denne har ligget så lenge på havbunnen at den er blitt litt oksidert, og den kan derfor sprekke fra hverandre veldig lett. En annen type som vi har her er betydelig hardere. I det tilfellet så er det felt ut et grønt mineral, et malakitt, som er et kobbermineral. Så bare ved å se på denne så ser vi at den inneholder kobber, selv om vi ikke har analysert den geokjemisk. Og den tredje typen vi har ser ut som en skive av metall. Mye av dette inneholder pyritt, som er en jernforbindelse, og egentlig ikke interessant. Men den inneholder også kobber, sink og kanskje litt kobolt, som er interessante mineraler for oss. På norsk kontinentalsokkel så er en av de to gruppene med havbunnsmineral som vi har tilgjengelig, er blant annet manganskorper. Og manganskorpene, de vekser utrolig sent på store havdyp. Opp til 3600 meters havdyp har vi observert manganskorpeutfellinger. Manganskorper vekser på bart fjell, og de vekser omtrent 1 cm per million år. OD har på sine tokt observert mektigheter opp på omtrent 25 cm, som vil tilsi at de har tatt omtrent 25 millioner år og danne den manganskorpen. Her har vi en virkelig sjeldenhet på Oljedirektoratet. Dette er en ekte havbunns mineralskorstein som er tatt ut fra over 3000 meters dyp med en fjærstyrt undervannskost. Og dette her er en av de to grupperne vi har med havbunnsmineraler. Dette er nemlig sulfidavsetninger på havbunnen. Da er denne helt tett, enda tettere enn mine blodårer, fordi at den har stått og tatt opp havbunnsmineraler, og dette rommet inni blir trangere og trangere, og til slutt er det ikke mer den kan strømme gjennom. Da dannes en ny skorstein. De svarte skorsteinene her, de dannes på den vulkanske spredningsryggen som skiller Norge fra Grønland. Der har du varmesenter djupt nede i undergrunnen som fôrer energien som skal til for å danne de skorsteinstrukturene her. Varmt vatten trenger blant annet ned i undergrunnen, der det i alle hovedsak lute ut grunnstoff ifra en moderbergart, og de avsettes igjen opp gjennom denne skorsteinen, som er en ventil på en måte på jordskorpa. Du får sånne svarte skorsteiner utviklet, og de kan bli opp til 25 meter høye med mer. Vi har på OD sine tokt gjennom mange år prøvetatt forlatte skorsteiner og eldre grusavsetninger ved Monsryggen, blant annet i Norske Havet. På steinene så blir det et porøst lag, og vi har gjennomkjørt den her. Og en ser da at det bygger opp små lag, det blir små kanaler vannet kommer gjennom, men til slutt så blir det potte tett, og det går ikke an å komme gjennom. Da faller ofte disse ned, fordi som jeg sa, kan bli veldig høye. Det er et jordskjelvområde, så dette var en skorstein. Den var falt, den er helt tett, og den er for så vidt død. Havbunnsmineraler skal brukes blant annet til mobiltelefoner og batteriteknologi, vindturbiner, med alt som er omgir oss i dagens samfunn. Vi har dysprosium, neodymium, skandium, sjeldne jordarter i manganskorpene, og så har vi kobolt, kopper, svovel, jern og en rekke andre metaller i sulfidforekomstene.